Du velger å gå inn for å prøve å få gjennom på han. Sånn, det går bra. Ja, det går bra. Dere kommer etter fort, men det etter dere bra. Jeg skjønner du, jeg skal først, så sitter jeg og rolig. Tøft! Har du tøft? Vi har i bakhodet at det kan være andre ting enn bare rus, som umiddelbart var tanken min på han karen her sånn. Det kunne vært psykisk sykdom i seg selv, kun det. Det kan også være at folk er syke. Det kunne vært epilepsi, diabetes. Ja, eller utagerende. Vi har kontroll på han nå. Kjøper legevakta med han. Ja, får slappe ned. Slapp helt av. Det går bra det her. Ikke sant? Vi er nå til legevakta for. Du skal prate med legen? Nei, jeg vet ikke. Sett rumpa. Jeg velger å sette meg med han og prate rolig med han hele veien inn til legevakta. Hei, jeg heter Siri. Jeg skal sitte ved siden av deg. Var det greit? Ja. Vise. Sånn. Har du vondt på armene dine? Inni? Ingen vondt, ja. Ok, men det var bra. På veien dit så sier han til meg at han er sulten. Er du sulten? Åja. Grøt? Hvordan mye grøt da? Risgrøt. Da sier kollegaen min, som er politistudent, og sier at det kan hende at det har noe sammenheng. Bra. Når vi kom til legevakta, så var han rolig hele veien. Vi valgte å ta av han stripsen, og den håndhjelmen den var fortsatt på da. På det tidspunktet så overtok den andre patruljen han da. Han roet seg såpass.